morgen. Ikke meg. Men pass deg for det målet, da. Ja. Klar, ferdig, gå. Ja, definitivt du. Det er alltid du. Mine er jo raskere. Ja, det er det. Du må si fra, du. Ja. Klar, ferdig, gå. Det var nære. Nei, det var meg. Ja, det var deg. Ja, det var ikke nære.